Ja, det var nog en fin start på dagen det och. Lite småvis. Det blir ingen hetebølge mer i dag. Det blir temperaturer på, skal man si, den behagelige siden av 40-tallet. En del under, rundt 35-36 grader, og det er jo helt ok. Nå skal vi først se langtidsvarslet, og så skal vi se været i Stavanger, og så skal vi se på en veldig spesiell rulletrapp i Plasencia. Ha en riktig, riktig god onsdag alle sammen.